Får jeg låne skjerfet ditt? Nei, Juni skal henge seg igjen. Nei, Juni skal ikke henge seg. Juni, du skal jo ikke det. Du skal jo hjem og synge julesanger. Og Glad jul, for eksempel. Det er jo en klassiker. Og det med busken og... Få det. Juni? Nei. Jo. Vi får sylteflesk, te, kaffe og te. Begge deler. Omo. Skal vi få ny brukte bil? Du kommer til å strekke det, sånn at skjerfet blir kjempelangt. Glem det. Du får finne på noe annet. Min feil. Det gjør ikke vondt i hele tatt. Ingen rører Juni! Minimum 85 centimeters avstand! Ja, det er minimum 85 centimeters avstand, det må man huske. Helst en meter. Kanskje en meter, til og med. Og litt mer. Hvis det hadde vært litt mer, så hadde det vært mer tryggere. For... Tromsø-lægen tiner op døde folk. Gal. Og endnu en ny lægevidenskabelig opdagelse. Det er sundt at være blid. Ja. Og så er nyt for landbrugsfronten. En fuld bonde kørte ihjel en strus med sin trakt. Gal. Han er ikke færdig, eller? Han er fuld og kørt af sindssygt. Homo. Jeg er ikke homo, jeg er manisk lækkelse. Det er sprø over homo. Vi er sammensatte rige mennesker med en... Alternativ virkelighetsforståelse. Ja. Som skal hjem til jul. Vi vil bare gerne have, at du har det godt. Kanskje kunne tænke dig at ligge med mig da. Og så siger vi alle sammen god jul. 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 Godt. Skal dere ikke gjøre?